Jotunheimen, naturen, opplevelsene, historien av Leif Frivarden. I boka blir Jotunheimens landskap, kultur, flora, fauna og geologi presentert. Vi får en oversikt over Jotunheimens historie og den norske fjellvandretradisjonen som startet her. I tillegg til nyttig informasjon og gode turtips, får vi også høre om forfattere, kunstmalere og komponister som hentet sin inspirasjon i fjellområdet. Har litteraturliste og stikkordregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.